I møte med Nordland Bondelag snakket utdanningsråd Hill-Marit Olsen varmt for de to landbruksutdanningene i Nordland. Fylkesrådet investerer tungt både i bygninger og utstyr for å lage best mulig landbruksutdanning for fremtiden. Utfordringen er at det i mange år har vært for få søkere til naturbruk. For å få flere ungdommer til å velge denne utdanningsretningen, går hun nå i tett samarbeid med Nordland Bondelag. For vi er helt avhengige av et samarbeid med Bondelaget, både når vi skal utvikle natur- og landbruksutdanningen vår, og når vi etter hvert satser og investerer mye i bygninger og utstyr på de to landbruksskolene vi har. For det har vært et problem at søkingen til naturbruksutdanningen har vært for lav. Hva gjør man nå? Det vi gjør, det er jo at vi går i gang med et prosjekt som vi skal utarbeide nå i fellesskap og legge innhold i. Men det vil handle om hvordan skal vi få ungdom til å søke utdanning, altså rekrutteringer til utdanninger. Og så handler det ikke minst om hvordan kan vi øke og bygge omdømme til denne veldig viktige næringen i Nordland. Nordland er med i et forsøksprosjekt der man prøver 2+2-modellen, altså 2 år i skole og 2 år ute i lære. Dette er en liten omstilling for bøndene og vi lærebedrifter. Ja, og det har jeg stor forståelse for at det her vil ta tid å omstille seg inn mot. Bondenæringen har ikke vært en næring der man har jobbet eller drevet fagopplæring, og det er jo det vi ønsker nå. Vi ønsker å gjøre næringen mer praksisnær. Jeg har stor tro på at en sånn 2+2-ordning med 2 år i skole og 2 år ute i landbruket vil være en fremtidsrettet og god utdanning både for eleven som skal få god kompetanse til næringen, men ikke minst for bonden selv, som både får rekruttert og som får vært med å utvikle seg selv kompetansemessig. Ja, det er utrolig viktig for oss. Vi har jo som mål at vi skal bli verdens beste på arktisk landbruk, og i tillegg har vi jo i Nordland de flinkeste bøndene i hele landet, og det setter veldig stor krav til naturutdanninger og utdanning innenfor våres yrke. Hva er bøygen når man nå vil flytte elevene ut i lære hos dine medlemsaktører? Våres bønder er jo ikke, har jo ikke nok kompetanse og nok erfaring i forhold til å drive opplæring av elever, så vi må jo synkronisere lærebedriften i forhold til å bygge kompetanse hos dem, så de kan gi elevene og lærlingene et godt nok tilbud. Og det skal vi greie i samhandling med fylkeskommunen, men vi må kanskje spe på med noe teoretisk undervisning i naturbruksskolene i tillegg til det. Det har vært problematisk at søkingen til landbruksutdanningen har vært lav. Hvordan kan man øke denne interessen blant ungdommene i Nordland? Vi har tenkt å sette fokus på det, både gjennom Marka og gjennom Kleiva på Sortland, med et felles rekrutterings- og omdømmeprosjekt i lag med fylkeskommunen. Og der er vi helt i startgruppa. Vi har ikke fylt det med innhold enda, men vi skal jobbe oss igjennom, så det skal bli en god plan for rekruttering til naturbruksskolen og landbruksnæringen.